Nå det snart ny sesong med Skam. Det det. Ja. Og en person på Facebook-gruppa, kosegruppa DK, mener nå har funnet bevisa for at det Sana som neste sesongs hovedkarakter. Og vet du hvorfor? Fordi han har lagt merke til at serieskaper Julie Andem, de tre siste personene hun har begynt å følge på Instagram, alle liksom unge muslimske jenter. Ja. Og ikke nok med det, Iman Meskini som spiller Sana følger også de her tre jentene. Ja, kan du se. Og husker du, Vegard, hva Sonja sa til Isak utenfor plaza? Nei, ikke helt, ikke helt, ikke helt. Kjær. Tror du at han forelsket deg? Han jo ikke det. Det bare en syk idé han har akkurat nå. I fjor så pugget han Koranen på arabisk utenatt. For han syntes at det var en god idé. Sterkt. Ja, men ja. Du vet hva, det var litt for mye for meg faktisk. Litt for mye for deg. Ja, men det her kunne da ikke sant, ha vært et frampek til neste sesong. Og i tillegg så tok jo Isak opp Sanas religion. Altså det var flere ganger. Det var, ganger. Det var ganske mye om det i forrige sesong. I klasserommet og overalt. Der, ja. Og i tillegg så har også noen sett at tegningene som befinner seg på Even sitt skap, det tegninger av masse greier, men blant annet tegninger av muslimske jenter, en moské og ordet Allah. Ja. Det her beviset, Vegard, for at Sana får neste sesong? Det begynner jo å nærme seg beviset i hvert fall, ja. Holdt jeg på å si. Og nå sitter jo folk i Facebook-gruppa og gruppa sånn, og tenker sånn, når kommer det promo? Når kommer det promo? Sist gang så kom det jo midt på natta, plutselig så ja, vi at gutta kastet meg. Da var jeg drita lå i senga. Da var du drita lå i senga. Jeg bare ser på det liksom. Hvor langt frem i tid tror du det til vi får det endelige beviset på venstre? Det er nok en stund, men jeg håper i morgen. Du håper i morgen. Ja. Men vi tror, altså med de bevisene der, så tror vi at det Sana, ikke sant? Jeg tror absolutt det, ja. Det tror jeg. Men mindre skal i militæret, men tror jeg ikke hun skal nå. Det tror du ikke hun skal nå. Nei, for det jo rykter om at hun som spiller Sana skal i militæret, ja. Men det, jeg har hørt at du studerer på Universitetet i Oslo. Ja, det skal vi. Ja. Banker ned de ryktene med en gang. Vi satser på at det Sana, ikke sant? Ja, vi gjør det. Men altså, det jo en gledelig beskjed, men det finnes flere gledelige beskjed enn at Sana kanskje blir neste sesongs hovedkarakter, nemlig at Sara Larsson digger Skam. Å, herregud, Sara Larsson! Så du Instagram-posten hennes? Ja, ja, ja. Det var nydelig. Sara Larsson jo på ingen måte den eneste svensken som digger Skam, fordi nå slår Skam alle rekorder i Sverige, og det florerer med ganske gale parodier på internett, kjær. Uppfør deg som en menneske. Du som dritsekk. Så slutt deg. Russebuss. Kjære Andi, hva tenker William på akkurat nå? Unnskyld, Vilde. Unnskyld. Kødder du, eller? Men William, jeg vil ikke ha kakao. Jeg vet at du liker meg. Kossegruppa. Unnskyld, Jonas. Ja, hva skjer da, Jonas? Hei, Carl. Nei, jeg gjør ikke så mye. Jeg ligger hjemme og koser litt med margarinet mitt, da. Hva er du da? Nei, jeg ligger bare her hjemme og har sjekket på Skam sesong 1, 2, 3, 10 ganger nå. Ah, Skam da. Det den beste driten jeg vet. Jeg? Nei. Nei, hva faen skal vi får legge av med den her norska nu, va? Ja, nei, da har du farlig til det funker ikke lenger. Nei, jeg kudde bare med din lille drittsekk, Jonas! Hæ? Carl, kom til min russebuss, så kan du og jeg hukke hele natten lang, da. Det er humor. Det er humor. Ja. Konklusjon, det er humor, og vi hoppas alle for neste. Han er drittsekk, han igjen. Han er veldig kjekk, helt enig.